Gode nyheter, det alltid godt nytt. Renta på vei ned. Gratulerer med ny jobb. Hun sa ja til giftermål. Jeg kom inn på studiet. Jeg har fått ny jobb. Lille Isak ble født i går. Alt bra med mor og barn. Covid-19 på tilbakegang, og så videre. Gode nyheter, det passer alltid godt. Gode nyheter, det gir energi. Det gir pågangsmot. Det gir glede. Gode nyheter, det gir oss krefter, tro på framtiden. Gode nyheter, det skaper. Og innledningsvis så har jeg lyst til å spørre deg, hva de beste nyhetene som du noensinne har fått? De beste nyhetene, altså noen gang. Nyheter som virkelig skapte noe nytt i ditt indre. For en del år siden så jobbet jeg litt på Universitetet i Stavanger, og der jobbet jeg sammen med studentprest Stefan Emmerhoff. Gjennom sitt arbeid som studentprest så kom han i kontakt med enormt mange forskjellige mennesker fra inn- og utland. Mange mennesker som ikke hadde noen tro, mange muligheter for å dele noen gode nyheter. For noen år siden så snakket han med en ung mann fra et land i Østeuropa. Stefan han fortalte om Jesus død og oppstandelse om evig liv, og hvordan livet med Jesus kunne være. Etter at Stefan har fortalt litt, så opplever han det at den unge mannen blir kjempeprovosert. Han blir rett og slett utrolig sint, og så sier han, hvis alt det som du sier nå sant, hvis dere som kaller dere kristne tror på dette, hvis denne Jesus har gjort dette, hvorfor har jeg aldri i hele mitt liv hørt noen ting om dette? Den unge mannen, han var et par og 20 år, og han hadde aldri hørt. Han hadde ingen kunnskap om Jesus, om påske, om død og oppstandelse, om evig liv. Han visste ingenting. Han visste ingenting om evangeliet, de gode nyhetene. Evangeliet, det et gresk ord, og evangeliet, det oversettes nettopp med gode nyheter. Og hva de gode nyhetene? Jo, de gode nyhetene det at Jesus Kristus kom til verden som en tjener. At Jesus døde en stedfortredende død på korset, og at Jesus sto opp på den tredje dag og overvant døden. At i troen på Jesus så finnes tilgivelse for synd. I troen på Jesus så finnes nåde. I troen på Jesus så finnes en himmel og et evig liv. Og dette ikke kristendommens ABC. Nei, dette kristendommens A til Å. For greia den. Glem gjerne alt annet, men husk dette. Paulus han sier det på denne måten, for først og fremst overga jeg til dere det jeg selv har tatt imot. At Kristus døde for våre synder etter skriftene. At han ble begravet, og at han sto opp på den tredje dag etter skriftene. Først og fremst, sier Paulus. Med andre ord, dette det viktigste. Hva det som det viktigste? Jo, at Jesus døde for våre synder. At han stod opp igjen. Punktum. Finale. En av de sterkeste, om ikke den sterkeste fortellingen jeg leser i Bibelen om håp, handler om røveren som blir korsfestet sammen med Jesus. Saken den at Jesus han korsfestes den mest grusomme måten å dø på. Det var bare de verste av de verste som ble korsfestet. Det var nagler slått gjennom håndleddene og føttene. Man ble spikret til et kors. Man døde av kvelning etter at kroppen var helt utmattet. Jesus han døde etter 6 timer. 6 smertefulle, ydmykende timer. Og 6 timer det ble regnet som en rask død da man ble korsfestet. Noen kunne henge nesten et helt døgn. På filmer om korsfestelse så ser vi ofte at de korsfestede henges høyt opp, og mennesker som ser på en korsfestelse, de står liksom under korset, og så ser de opp. I virkeligheten så var ikke korset høyere enn den lille scenekanten som jeg står på. Det betydde at mennesker kunne komme helt fram til der den korsfestede hang, se vedkommende øynene, spytte på ham, slå ham og ydmyke ham enda mer. Som sagt, korsfestelse, det var den mest grusomme måten å dø på. Bare de verste ble korsfestet. Ved siden av Jesus så henger det 2 røvere, en på venstre og en på høyre side.
Vi vet ikke hvem de eller hva de heter. Vi vet ikke hva de har gjort, men vi vet at de får som fortjent. Fordi han ene av de han sier, vi får det vi fortjener etter våre gjerninger. Altså, der han henger, ydmyka, slått, spytta på, så sier han om seg selv at han får som fortjent. Det er ingen tvil om at denne mannen har levd et tøft liv. Med drap, overfall og det som kanskje enda verre er, massedrapsmann. Vi vet ikke. Og det hadde gjerne vært livet hans. Livet hans, det hadde kanskje vært mørkt og lite lys. Elendighet. Smerte. Det var kanskje ingen håp om en bedre framtid. Det var sannsynligvis aldri tegn til noe lys i denne tunnelen. Denne røveren som henger der ved siden av Jesus, han har nok hørt om denne mannen, om denne Jesus som blir korsfesta ved siden av ham. Han har kanskje har han hørt Jesus undervise i en eller annen sammenheng. Kanskje har han sett at Jesus har gjort noen mektige gjerninger, kanskje litt sånn på avstand. Vi vet ikke. Men noe må han ha visst om mannen som hang uskyldig ved siden av ham. I et siste forsøk, som et siste halmstrå før døden inntreffer, som det siste han gjør i dette livet, et liv som kanskje bare har vært elendighet, så henvender han seg til Jesus med noen enkle ord, og så ser han bort på Jesus, og så sier han, Jesus, husk på meg når du kommer i ditt rike. Jesus, husk på meg. Finnes det noe håp? Jesus, finnes det noen gode nyheter? Jesus, han ser bort på mannen med et blikk fullt av kjærlighet. Og Jesus, han sier, sannelig, jeg sier deg, i dag skal du være med meg til paradis. Det er en sterk setning. Det er evangeliet. Det er gode nyheter, det. Evangeliet, det er opp ned i forhold til vår verden. Hva mener jeg med det? Jo, evangeliet, det er nyhetene om kongen som ble en tjener. I Johannes kapittel 13 så leser vi om Jesus som vasker disiplene sine føtter. Troen på Jesus, det handler ikke om at vi først og fremst skal tjene han, men det er opp ned. Det er han, det er Jesus som kom for å tjene oss. Det er han som kom for å vaske våre føtter. Evangeliet, det plasserer ikke meg i sentrum, men det plasserer Jesus i sentrum. Det er frigjørende. Fordi da handler det ikke om hva jeg gjør og hva jeg presterer, men det handler om hva Jesus allerede har gjort. Evangeliet, det er innsiden ut. Hva mener jeg med det? Jo, religion. Religion, det er utsiden inn. Religion, det handler om hva jeg skal gjøre, hva jeg skal prestere for å få Guds anerkjennelse. Evangeliet, det er motsatt. Evangeliet, det er innsiden ut. Evangeliet handler ikke om hva jeg skal gjøre, men det handler om hva Jesus allerede har gjort. Med andre ord, det handler ikke om det der ute som skal få lov til å prege mitt indre. Nei, det er først og fremst det indre, det er mitt hjerte, som skal få lov til å prege det der ute. Religion bringer en stige på arenaen. En stige som jeg skal klatre i for å prestere. Evangeliet kommer ikke med noen stige, men evangeliet kommer med en stol. En nådestol som jeg kan hvile i. Og senke en nådestol som jeg kan hvile i, hvor jeg kan sette meg ned og senke skuldrene. Religionene fordømmer den beste, men evangeliet frikjenner den verste. Evangeliet, det er forfra, bakfra. Hva menes med det? Jo, det handler om oppstandelsen. Tiden går, sier vi ofte. Med evangeliet i sentrum, så er det motsatt. Det er tiden som kommer. Det beste ligger faktisk foran. Natten er snart slutt, dagen er nær, sier Paulus i Romerbrevet 13:12. Det skal bli en ny himmel, og det kommer en ny jord. Og hvis du er en kristen, så kan du leve i lys av dette. Man er i verden, og som alle andre så har man underlagt de utfordringer og prøvelser som man møter. Samtidig
Håpet vårt står ikke bare til denne verden, men til den kommende. Jesus har overvunnet denne verden med prøvelser, fristelser, sykdom og død. Vi kan alle oppleve natt fra tid til annen i denne verden. Ja. Men natten er snart slutt. Dagen er nær. Ny himmel, ny jord. Et allerede, ennå ikke. Hva er de gode nyhetene? Jo, at det kommer en himmel, og det kommer en evighet. Rettferdighet. Evangeliet, det er gode nyheter som endrer på alt. For greia er den at jeg er mer syndig enn jeg noensinne har våget å forestille meg. Og samtidig mer elsket og dypere akseptert enn jeg noen gang har våget å håpe på. Guds betingelsesløse kjærlighet, det er et frigjørende budskap til den verden som vi lever i. Og det er et budskap som mennesker i dag trenger å høre. Jeg fortalte tidligere om Stefan sitt møte med denne studenten, som ikke hadde hørt noen ting om evangeliet. Og han sammenlignet det litt sånn som dette her. Se for deg at du visste at i morgen så var alt, absolutt alt, gratis på kjøpesenteret M44. Det var bare å gå og hente. Det var mer enn nok til alle. Og det er nettopp det evangeliet er. Det er gratis. Det er gratis. Jeg begynte talen med gode nyheter gir energi. De gir pågangsmot. De gir glede. Gode nyheter gir oss krefter, tro på framtiden. Gode nyheter skaper. Og det har jeg lyst til å avslutte med. På hvilken måte skal evangeliet få prege ditt liv? De gode nyhetene om nåde, tilgivelse, oppstandelse. Preger det deg og ditt liv? Er det et frigjørende evangelium som du kan hente krefter fra? Eller er det sånn at det selv om alt er gratis, så handler du liksom et annet sted? Altså, alt er gratis på M44, men du betaler heller på Rema eller Kiwi. I overført betydning, jeg tror at mange av oss gjør akkurat det. Nådestolen, den står klar. Nådestolen, den står klar. Der kan vi sitte, og der kan vi senke skuldrene. Men så velger vi kanskje heller å klatre i prestasjonsstigen. Derfor, budskapet i dag, det er enkelt. Ta imot av det som Jesus har gjort, og det som Jesus har gitt. La Jesus få vaske dine føtter. Skal vi be en bønn sammen? Takk, Jesus, for det som du har gjort for oss. Takk, Jesus, for at i troen på deg så kan vi komme akkurat sånn som vi er. Og takk, Jesus, for at du møter oss alltid med åpne armer. Og du ønsker å gi oss av din tilgivelse, av din nåde og din fred. Og må du møte oss med det i dag. I Jesu navn. Amen.